Hei og hjertelig velkommen til Bergen offentlige bibliotek, der flere tusen bøker blir lånt og levert hver eneste dag. I 2022 så lånte hovedbiblioteket og alle våre bydelsbibliotek ut til sammen over 1 million bøker. Boksamlingen vår består av over 380.000 eksemplarer, som vil si nesten 11.000 meter med hyller. I bøkenes kretsløp skal vi utforske samlingen som en del av et nettverk. Hvordan blir tekstene til før de ender opp her? Hvordan jobber man med den visuelle utformingen av boken? Vi snakker med Skrivekunstakademiet, forfattere og forlag. Bli med oss på en reise gjennom litteraturen i byen. Nå står vi utenfor Skrivekunstakademiet, som ble stiftet i 1985, og Norges mest ettertraktede utdanningsinstitusjon for skjønnlitterær skriving. Og noen av landets største forfattere har gått her selv. Karl Ove Knausgård, Olav Nilsen, Pedro Carmona Alvarez og ikke minst Agnes Ravatn. Og i dag skal vi snakke med de her inne for å finne ut, kan man egentlig lære seg å bli forfatter ved å gå på en skole? Jeg tror spørsmålet egentlig er hvorfor en ønsker å bli forfatter eller en som holder på med skriving. Og hvis en vet svaret på det, eller vet at det ikke er noe annet en kan eller vil gjøre, så kan en hente mye gjennom å gå på en forfatterutdanning. Det viktigste har en antakelig med seg. En har sitt eget stoff. En vet kanskje noe om hva det er en vil, men en vet ikke alt. Og en vet kanskje ikke hvordan en skal få det fram. Ved å tilbringe et år på en skriveskole, vært en trent i å lese. En vært trent i å se hva som er godt. En ser at det er mange måter å lese på, at en ofte må grunngi det en mener. Og en lærer seg å se ting i sammenheng. Ikke minst bruker en ett år sammen med andre som har det samme forholdet til litteratur som en selv. Som også ser det avgjørende i skrivinga, som har det på samme måte. Det å gå på en forfatterutdanning kan faktisk vise seg å være noe av det viktigste en gjør for å utvikle egenarten sin, gjennom det at en blir vist tillit, og gjennom at studiet vektlegger kvalifiserte lesninger. Hei Eira. Hei. Nå er vi veldig spent på å høre hvordan det var å gå fra idé til bok med utgivelsen din Farget flekket nå. Mm. Altså, noen skriver jo bare en bok på liksom 6 måneder, og så leverer de den inn, og så er alt greit. Men sånn var det kanskje ikke for meg. Jeg føler at på ett vis så tok det 10 år å skrive Farget flekket nå. Men så tok det jo også reelt kanskje 1,5 år, da. Og med 10 år tenker jeg jo at sånn, debutboken din er jo på et eller annet vis en slags sammenfatning av liksom deg selv som et skrivende menneske fra du begynte å skrive til du da gir ut boken, da. Og det er jo flere momenter i Farget flekket nå som kommer fra noen dikt eller noen tematikker som på en måte jeg hadde allerede tidlig i 20-årene, da. Ellers gikk jeg jo også på Skrivekunstakademiet her i 2017-18, og da utviklet jeg jo meg mye som på en måte skriver, men også som leser. Etter at jeg gikk på Skrivekunstakademiet, så hadde jeg på en måte lært så mye forskjellig og fått så mye input. Så det var nesten vanskelig for meg å liksom navigere hva min bok egentlig skulle handle om, da. Så det var vel egentlig ikke før i sånn slutten av 2019 at jeg på en måte sendte de første tekstene til redaktøren min som ble til Farget flekket nå. Til unge mennesker som skriver og har lyst til å bli forfattere eller skrive, hva slags tips har du å gi til dem? Mm. Folk er jo så forskjellige i hvordan de skriver og hvordan liksom metodene deres er. Men jeg tenker at det liksom er kanskje 3 ting som er aller viktigste. Det første, det er å finne noen som du stoler på som kan lese det du skriver. Og kanskje dere kan utvikle tekster, eller kanskje de bare kan lese deg. For det er et eller annet med å bli lest av andre og lese andre som gjør at, ja, jeg synes tekster utvikler seg, og det er bare noen sånne fellesskapelige rom som kan være veldig fine og trygge. Og det andre, det er å forsøke å lage noe. Altså veldig ofte i bokverden så på en måte føler jeg at man kan være så obsesst med ideen om liksom
boken fra forlaget. Men man kan jo lage et lite hefte med et par dikt som man bare kopierer opp i noen kopier, eller man kan du vet, lage en fanzine eller et magasin, eller bli med i et tidsskrift. Altså, det er et eller annet med det der å bare gjøre noe i et mindre format, da. Og så er det tredje tipset mitt, det går mer til sånn skriveprosessen, da. Men det er å forsøke å ikke la din indre redaktør være med inn i skrivingen helt i begynnelsen. At på et eller annet vis så tror jeg bare det er så utrolig viktig å forsøke å ja, bare ha et åpent sinn i møte med liksom det blanke arket. At det er veldig lett å liksom gå inn og kritisere med en gang og si å nei, det der var ikke bra, og det var ikke bra. Men når du gjør det, så, så vil du egentlig ikke klare å skrive noe. Ja. Det er rett og slett enklere å ha en stor tekstmasse der noe er dårlig, enn å ikke ha noe tekstmasse i det hele tatt. Mm. Ja, tusen takk. På biblioteket så vil vi at en bok skal vare så lenge som mulig og leses av så mange som mulig. Men for noen er selve utformingen av bøkene en egen kunst. Noen som virkelig har sett det estetiske potensialet i bøker, det er forlaget Kina Kål, og de har vunnet flere priser for sine vakre utgivelser. Og nå skal vi gå inn og bli kjent med de. Kan de fortelle litt om forholdet mellom innhold og det estetiske i bøkene dere lager? En bok har jo en tradisjonell funksjon, som er å inneholde og å formidle kunnskap og informasjon. Men nå, siden det dukker opp, så er det mange nye medier, som digitale medier, som kan gjøre jobben. Vi også håper at det på en måte frigjør bøker for å være en kunstverk i seg selv. Så vi håper at det kan innholde og form kan være mer integrert og så og være en helhetlig uttrykk. Jeg kan også vise dere noen bøker som vi har laget, og så de tingene som vi har prøvd, så det kan man ha en bedre forståelse om hva jeg snakket om. Ja. Gjerne. Takk. Det er en poesiroman som handler om gjeld. Så det er trespråklig, så vi gjør at leserne kan følge piller og finne språket som de greier best. For eksempel hvis du åpner her, så er det engelsk opprinnelig språk. Og siden det handler om gjeld, så gjør vi at alle de lengre linjer går over og låner fra neste side. Og så fra den siden er det kinesisk oversettelse, som man leser vertikalt, og så fra høyre til venstre. Og så fra baksiden så er det norsk oversettelse. Det hamner egentlig på samme side med kinesisk, så de to språkene låner også fra hverandre, sånn som her. Denne fotoboken heter Lens and Landscape, av norsk kunstner Tonya Bjerkeland og kinesisk kunstner Ma Liang. Det er en dobbel bok, så vi prøver å endre lesemåten av lesere, som for man må lese to bøker samtidig, for det er egentlig en visuell samtale i de bedene av de to kunstnere også. Så på den måten de samarbeid til tross for en vanskelig periode i pandemien i form av en bok. Til slutt er det leserne som binder de to kunstnere sammen, som ikke ennå kunne møtes på grunn av pandemien. Ja,
Kreativiteten som forfattere og forlag legger inn I sitt arbeid blir til slutt fysiske bøker på hyllene våre, som Farget flekket nå eller Fjellhavpoesi. De plastes, legges inn I databasen og blir endelig satt på hyllen eller I en utstilling. Men de lever ikke videre uten leseren, og vi jobber aktivt med å formidle litteratur slik at bøkene skal nå ut til deg. Så kanskje du vil låne de neste gang du her. Velkommen til biblioteket.